God morgen! Jeg har ødelagt den fine frisyren som Mari lagde på meg i går. Noe som egentlig bare er dårlig gjort av meg. Vi skulle jo egentlig ut og gå tur i dag. Men jeg vet ikke om dere ser det i det hele tatt. Men det snør som bare søren her. Noe som jeg ikke helt vet om jeg setter pris på eller ikke. Fordi at jeg er ikke helt klar til... hvis du kanskje ikke kan slå så veldig hardt på tastene akkurat nå. Tingen er det at så fort det blir snø her, så må vi egentlig filme de siste episodene av julekalenderen vår. Og det er jeg ikke klar til. Så forhåpentligvis så enten så ligger den snøen her en stund, eller så kommer det mer snø. Jeg tror ikke vi er ferdige med snøen riktig enda. Så jeg er ikke veldig stresset om det. Men på grunn av været så ble det ikke noe gåtur. Hvertfall ikke enda. Vi skal se igjen litt grann hvordan det roer seg utover dagen. Men... det blir jo ganske fort mørkt også, så det kan hende vi må gå tur en annen dag, men nå har jo jeg fri til lørdagen, så vi kan kanskje gjort det da. I stedet så har jeg sittet og redigert to videoer. Haha, flinke Pia og Guro. Driver med det her. Det er da, og vi har, både Guro og jeg har kvittet oss med en del klær, som Guro nå bare har sortert, hvor vi skal legge det ut for salg. Så hun skal legge det ut på både sånn kjøpe, selge og bytte gruppe på Facebook, og på appen Let Go, som er en sånn kjøpe, selge, bytte app-ting, som faktisk er ganske lurt, som både jeg og Guro har lastet ned. Så hvis dere har det, så kan det hende dere ser noe av disse klærne på den appen. Pluss at Guro er så fint på håret. Tusen takk. Ja, men det er ikke sånn, jeg mener det. Du klær å ha håret sånn dratt bakover, så, eller ha liksom vekk fra ansiktet så utrolig bra. Og så synes jeg, du har sånne små hår, sånn som jeg vil ha. Ja vel. Ja, du har faktisk det. Her ser dere videoen jeg har redigert. Ille billig video. Og så har vi da, har jeg også redigert den ansiktsmaskevideoen som kommer ut, den kommer ikke ut i uka. Eller denne uka som begynner den dagen dere ser denne vloggen her. Men den kommer ut neste uke, for denne uka her så må jo vi ha ut favorittene våre og sånn. Det ser ut som du sitter midt i et kaos, sier du. Det er litt mindre kaos nå egentlig, men... ja, hva gjør du med resten av klærne da? Ja, altså... jeg må jo... lagt ut det også, men det er liksom så lite av gangen, eller de her kan jeg legge ut i en, og S'en kan jeg legge ut i en. Hvilken størrelse er den to andre? Det her? Mm. Det er 38, mm. Det er 42, og den er 44, og den her er 40. Men kan du ikke bare legge ut, ta og samle det i en pose? Til 100 kroner, og så si liksom størrelse 38-44, liksom. Jo. Se på det greiene her, da. Men det verste er liksom at det blir ikke ordentlig snø, det blir bare sånn slafs. Det vil vi ikke ha noe av. Skal det komme snø, så får det komme snø. Ja. Det her har vi gjort i dag. Vi har omvendret rommet mitt. Senga står nå. På motsatt side, skapet er flyttet, noe det egentlig ikke tålte, for nå har det blitt skikkelig vinglete. Kommoden med sminka min står der, kleskommoden står der, en liten kommode med sminke der, så står det noe rot der, for det ble, vi er ikke helt ferdig, men nå orker jeg ikke mer. Rot der, og så en liten kommode med sminke der. Men, det blir bra da. Vi får ta det sånn litt etter litt. Ja, nettopp ligge i inni senga mi, vi har vel nesten ligget der et par timer, tror jeg. For klokka har plutselig blitt 9:50. Jeg har hatt litt vondt i hodet. Mest fordi jeg tror jeg bare er stresset angående i morgen. For å være litt ærlig. Så jeg har vært sånn skikkelig slapp og vondt i hodet. Og det har ikke vært migrene, det har bare vært vondt i hodet, sånn vanlig hodepine. Så jeg lurer på om jeg skal ta oss og bare gå og legge meg, faktisk. Men jeg ville si natta først. Guro sitter og ser på So You Think You Can Dance, gamle So You Think You Can Dance DVD-er. Det var litt sånn
So You Think You Can Dance var Guros store passion før. Det var liksom, det var få TV-program som var bedre enn So You Think You Can Dance. Jeg husker at jeg så på den sesongen som Benji vant. Det er sesong 2. Ja. Etter det så vet jeg helt ærlig ikke om jeg har sett på noe fast. Jeg bare husker at jeg var så glad i Benji og ble så glad når han vant. Men noe annet enn det har jeg egentlig ikke sett på det. Men jeg tar også takk for meg, og så ses vi i morgen. Uansett hva resultatet av legetimen er i morgen, så kommer jeg selvfølgelig til å snakke om det i vloggen. Og så skal vi møte mamma på, holdt jeg på å si, på trikken. På Mosseporten etterpå. Etter timen min. Jeg har time 10:30. Noe som minner meg på at jeg må betale en regning før jeg går og legger meg. Men altså, vi kommer jo til å rekke å gjøre ting mellom der, for at du er sikkert ferdig sånn endeløp. Ja, ja, men vi rekker jo det. Ja. Ja. Jeg hadde ikke tenkt å sitte på sykehuset og vente til klokka ble ett. Nei. Yes. Da sier jeg natta, folkens. Jeg har sittet og sett på noen gamle episoder av So You Think You Can Dance. Og det er så bra. Jeg får så lyst til å lære meg å danse når jeg ser på det. Tror nok ikke det blir noen danser ut av meg, egentlig. Men får veldig, veldig lyst når jeg sitter og ser på det. For det ser så gøy ut. Så jeg gleder meg skikkelig til jeg blir kvitt brokka og alt sånt, til jeg kan begynne å danse Zumba igjen. Jeg synes det er så moro. Det er liksom det nærmeste jeg kommer da. I dag så har det vært en stille og rolig søndag. Prøvde å holde tankene til Pia på andre ting enn legetimen i morgen. Ikke alltid like lett når man får kommentarer på videoene sine om valgene man gjør når man sitter og spiser, men for å si det sånn, vi har blitt ganske vant til det nå. Vi kommer fortsatt til å snakke om at det ikke er riktig å kommentere på hva andre spiser, men vi er blitt vant til det, og vi skjønner at det er en del av pakka, og det er ikke det at det gjør oss noe, men selvfølgelig så var det litt kjipt for Pia å få i dag, når hun allerede er nervøs for timen i morgen. Og det eneste vi ber om er at man tenker to ganger før man skriver ting. Fordi selv om man skriver det på internett, og selv om man skriver det på videoene til noen som velger å dele ting, så er det fortsatt ikke riktig. Men anyway, tenk to ganger, folkens, før dere skriver ting, så går ting så mye bedre. Dere vil føle dere bedre, vi føler oss bedre. Verden blir et mer lykkelig sted. Men uansett, nå sier jeg natta, nå skal jeg gå og legge meg. Klokka har blitt 12:15, faktisk. Jeg trodde klokka var 11:45. Ok, klokka er 12:15, så nå vil jeg gå og legge meg. Skal ikke opp alt for sent i morgen heller. Jeg skal jo kjøre Pia til sykehus og sånn. Så vi ses i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Husk at jeg og Pia er kjempeglade i dere, og så ses vi. Ha det!